Velkommen til fredag. Klokka 18.22. Yes, 18.22. For det at jeg har satt med lydtester i hele dag. Jeg gikk og satt meg der borte i 7:30 i morges, og har satt der til i 6:30 nå. Så det begynner å bli noen timer. Yes. Du, jeg vet. Men jeg har en plan, skjønner du. Det er en grunn til at vi åpner her. Hvis du roer deg ned litt, så har jeg en overraskelse i stedet. På nytt igjen, for han har blitt fått det som en overraskelse for et par dager siden. Han har hatt bursdag, og når han hadde bursdag, så fikk han tørrfisk. Og han har gafflet litt i turen. Men jeg tenker kanskje at, for han blir veldig, veldig ivrig. Skal vi se, hvor ivrig blir du nå? Nei, ok. Han vet han er på kamera, han vet han trenger å oppføre seg. Så han var ikke så veldig... Han sett klar. Ja, men det gjør han bestand. Skal du ha litt tørrfisk? Må du huske på... Hæ? Skal han ha litt navn? Bare øl litt grann. Jeg vet. Og her må man være forsiktig, for det kan gå med. Ikke bare fingrene, men en neve. Opp til albuen. Ja, du skal ikke slekke den i det. Du skal ete den i det. Det er du rett å ta. Det er tenkt så feilet det på generelt grunnlag. Du vet det. Ja, du er søt. Ja, det er han. Men, vil du vente til? Du må... Au, å, nei. Ja, jeg au, å. Klør. Vi skulle ha klept klør på han, ja. Jeg sa det tidligere i dag, han skulle ha klept klør. Jo, jeg vet, men han synes jo det er så forferdelig artig å spinne med de her samme klør. Men nå skulle du ikke være sånn overivrig, så du bruker å være her. Ja, greit nok. Han har perfeksjonert den hukkingen av fingre. Ja, men dette er ikke han som er overivrig, dette er bare han som har løst på tørrfisk. Der kjente jeg. Det var nære på at du skulle Karlsen. Ja, sånn. Men du skal vel ha litt rønne telvinnetipp. Og Samira, derimot, hun er ikke noe sånn overbegeistret for det her. Nå kan jeg et litt av hotell, men det er veldig sjeldent. Nei. Kan du gå på tå? Du stå. Opp. Ok, Tanja, og så slapp du. Mens jeg setter handfôr og katter med tørrfisk, så tar vi og legger i et kutt, og så kakker vi på igjen borte med testbordet, for vi har nemlig en test til oss også. Stikke verre det går i et om dagen. Men vi kom oss til testbordet etter at han rettet at han nesten kløp nevene av meg. Men det gikk bra. Og jeg har fått opp et bilde her. Jobber enda med saken på det andre. I hvert fall, så, for at du drev på å fann noe vanvete lurt. Ja, vi var på butikken her om dagen, og da fant jeg en produktnyhet, en helt ny produktnyhet i butikken. La meg knipse et aldri litt større bilde, tror jeg, så ser vi hva det er. Eldorado Mini Donuts Simply Sweet med Choco Loco White Wonder og Tutti Frutti. Og det er hele 9 styrkjøn i det. Ja. Så det blir 3,5 på hver. Ja, det blir 7. I hvert fall. Det blir 4,5 på hver. Ja, det kan være det samme. Ja, åpne bare. Skynd igjen nå. Noen er glad i donuts. Men dette er ikke Dunkin' Donuts. Nei, det er Eldorado Donuts. Men hvem vet, kanskje de er gode. I alle dager er de har gjort inni her. Hvorfor lager de mini? Hvorfor må ikke Norge være mini? Det er sikkert på størrelse med små sånne her. Nei, det er faktisk ikke de på størrelse med ordentlige... Mini donuts. Smørstrenger er det jeg prøver å komme til her. Skal vi bare prøve alle sammen å bli ferdig med det, i og med at vi nå først er i gang? Ja. Vi går rett for de rosa. Kan vi legge inn et pustnerisk klepp her, og så sprenger jeg og forbereder litt paraffinalier for det her. Det var veldig litt gjennomtenkt for at jeg har stressa. Vi kommer helt tilbake til akkurat det, men vi legger inn et kutt, og så er vi tilbake igjen. Hva var det du sa? Den kunstneriske pausen er sånn, lagt inn. Sånn var det var. Ja, ergo den flipp-tingen, eller kan du ikke bruke fra transition der. I og med at vi skal teste alle, så holder jeg med, vi har enda ikke et middag i dag, som vanlig. Og da holder jeg helt sikkert med en halv hver, bak hver. Som vi, jeg får syntaks-error uansett hva jeg gjør for noe. Men de ser faktisk alt ut å være veldig sånn Dunkin' Donuts-legnende. De var ekstremt fluffy. Ja, du skal bare, du som er testpingvin, og testpingvin er hva skal jeg gjøre for noe. Mm-hmm. Prøv å se hele tiden. Han. Nei. Var det god? De er faktisk talt veldig Dunkin' Donuts-aktige. De er i hvert fall Walmart Donuts-aktige. Disse er veldig gode. De er... juicy, de smaker faktisk ganske ferske på tross av at de finnes i frossenseksjonen. Ja, faktisk. Nå har de oppe litt lenger enn en halvtime enn som var anbefalt.
Halvtime. Ja, før du skal slappe. Halvtime fra tiden. Slapp kondens og sånn, vet du. Mm. Erfaringen til at en halvtime så er det fremdeles halvfrosen. Tenk. jo, altså det kommer litt an på. Og hvis du skal bare skal ta det ut av fryseren, hvis du da bor i Nord-Norge og tar det ut og lærer på trappa, på sommerstid, så fryser de. Så dine det ikke. Ja. Men de var veldig godsmakende, ja. Sånn sett. Bjørn sin favoritt på donut, da. Hæ? Sjokolade. Nå, det tror ikke det. Det der har legnet veldig på... Nei, kanskje de rosa som legnet på Homer Simpson sin. Ja. Men teksturmessig sett, og sånn fluffenhetmessig sett, så var de gode. Men jeg vet hva du mener, de minner mye mer om Walmart sine, Dunkin' Donuts sine. Det er det. Walmart sine er også steikende sko. Steikende sko, sjokoladetrekk på det. Selve trekket er litt mørkt sjokolade, mørk sjokolade, men sjokoladedrøsler de har på toppen er mer melkesjokolade. Ja. Så det er en veldig fin pairing med donuten. Mm, absolutt. Ikke noe å la være å skrive hjemme om gjerne. Lenge de bare flott at de så de lå oppi der. Ja. Fordi at vi var stresset. Vi var på butikken hele dagen. Det er noen dager siden. Jeg husker ikke. Det var i hvert fall ikke i dag. Og da gikk hun forbi og sa, åh, den må vi gi, den må vi prøve. Den var ny. Den så spennende ut. Vi var så. Og så gjorde vi det. Og det her er et kvit, hva det er for noe? Jeg vet ikke. White Wonder. White Wonder. Mhm. Melis og flott funky kakestrå. Når du ser sånn at det er disse som smaker mest. Har mest smak annet enn kun botten. Mm. Jeg synes de med sjokolade har mest. Ja, de smaker litt jo. Nei, ratata. Du har nettopp etet mett på tørrfisk. Skjønner du, lille pusen. Mm-hmm. Jeg vil ikke snakke om det. Men... overraskende så finner herren i Norge da. Mm-hmm. Det skal de ha. Men ratingmessig sett, for Ingel, hvis vi raskt uten å sette på noen tall på hver enkelt. Så... sjokolade best ut i frutti nummer 2 og White Wonder nummer 3. Jeg tror faktisk det blir mye rekkefølge også. Mm-hmm. Hvis, du skulle, hvis du skulle rate i sånn... generelt sett på en skala fra 0 til 10, ja. 9 av 10. 9 av 10? De her var stekende. De var... altså det her... det merkes ikke at de var frøsen. Nei, det er det ikke. Min rating blir høy, og blir neppe så høy på grunn i tur at for det første er det litt for små, for det andre er det litt for litt smak på det, og for det tredje så egentlig bare de to tingene. Altså, i forhold til ferske, jeg kan jo bare at de var frøsen som er. Altså, jeg prøver bare å sammenligne dem med de som har kjøpt på Walmart. Mm. Og de på Walmart har en freskere, mer fersk smak. Og de har også størrelsen på sin side. Og det her glasuren da, som er oppå har mer smak. Ingen sier det. Sannsynligvis for at det er ferskt. Men på hver frosne donuts så er de innenfor sin kategori for lignende tid. Ja, ja, ja. Ratingmessig sett for min del da, så kjenner de helt opp på 8 av 10. Ja. Så det er ikke ille i det hele tatt. Men de var dobbelt så stor sjalv som 9. Ja, mest sannsynligvis, ja. Altså, det her er jo bare sånn at du et jo en 2-3 sånne pakker, så hva tid skal vi et neste donut? Ikke for at donutene i USA er så veldig store, ja, det er jo sånn. Ja, men trenger ikke man å få kjøpt på butikken, de sånne løsvekt greier. Så. Det er en vanlig donut. Ja, mer eller mindre. Så, men jeg tror, for at du hadde det på å helpe oss som en helt bak i kulissene. Ja, ja, jeg startet dagen så flott med kaffe, og så setter jeg meg ned, og så ordner jeg håret, og så sminker jeg meg til forandring, og virkelig ordner meg, og så setter jeg meg ned, og så ble klokka 2. Hadde ikke du allerede satt det? Nei, jeg gikk fra kontorstolen til. Ja, for du satt det ned, og så ditt det da. Satt ned med kontoret og ordnet meg. Og så satt jeg meg ned, og så tenkte jeg, ja, kanskje du skulle bake noe til helga? Dette var da rett før 2. Og så nevner jeg til han, ja da, fantastisk. Og så kommer Samira og legger seg. Ta-ta. Der var hun liggende sin god time. Og når hun ligger? Det er veldig sjeldent hun ligger sånn hos meg derfor. Sett i ro. Ja, men hun er jo prioritert uansett. Så, men i hvert fall poenget her er det at kanskje vi skal se en timelapse i tur at du står rota på kjøkkenet. Så jeg lurer på om at, for det er noe musikk jeg hører som begynner å feires opp her omkring. Så jeg lurer på om at vi bare smelter på litt andre bilder til å akkommodere den musikken. Og så kan vi få den igjen etter dem.
Og rett ifra det ene til det andre, så går den tradisjonsrike turen, for her står du igjen. Her står jeg igjen. Yes. Og her ser vi litt grann i tur bakverkene. Ja, la meg refreze meg selv. Her står jeg fremdeles. Ja, for du har nesten ikke vært ute av her i dag. Nei. Men sånn går det dagene. Ja. Så. Og i dag så har vi funnet ut at det holder med en pizza. Ja, for vi har den typen dessert, og så har vi donuts, og så har vi en nybakt eplekake. Du tror ikke kanskje det ville vært sunnere med to pizzaer da, i stedet for ja. 650 kilo sukker? Du får ta pizza, så kan jeg sette en gifla eplekake. Nå sånn det blir så mye bedre. Nei, men sånn kalorimessig sett, så frukter jeg for at det blir langt bedre, da mener du så. Kalorier, kalorier, kalorier. Nei, jo, det er kalorier overalt, mener jeg. Men det er bare helg en gang i måneden, vekka. Ja, det er det. Det er tre dager i vekka. Ja, jeg vet det. Jeg er ikke vet at du har veiarbeider, for at ja. Åge er kommunalt ansatt, for at du jobber du tirsdag og onsdag, og så er det fri resten av tiden. Men den står til nedkjølingen, og så skal vi i fryseren, faktisk. For at det er greit å ha i fryseren. Jo, det er veldig greit å ha. Og mestparten av de her skal også i fryseren. Jeg regner nesten med det. Så, men hvor lang tid har du på med til? Jeg skal bare sjekke. Skal se. Når ovnen er varm, så har du 13 minutter. Flotte greier, men da kakker vi på med minnesporet. Ja, så. Klokka er bidd 19.08, og displayet fungerer. Ja. Etter hensikten, så er det ikke verst bare det. Kan jeg også si at vi åt det her i går, og det var første gang vi åt det. Og hvis du ikke så gårdagens vlog, så har du vel egentlig ikke så steket så mye å si. Men dette var noe umerket pizza som ikke er fra noen plass. De hadde oppstått ved osmose. De lå innpakket i plast med en prislatter som stod 20 kroner på. Yes. Ikke noen steketid, ingenting. Ja. Så vi var litt i tvil. Er de gode eller ikke? Vi kan jo bekrefte at de er veldig gode til 20 kroner, så det her har han faktisk talt en tett på 10 av 10. Det er et par små ting, altså du pratet noe om at disse hadde krøllet seg litt for mye, og altså det er han. Pepperonien krømpet litt for mye, og det kunne ha vært et ekstra full på eller jalapeno eller noe sånt. Jeg tror jeg hadde noen hotstop. Oi, oi, oi. Men de er gode, i hvert fall, så i hvert fall 9,5 timer. Ja, de funket til og med dagen etter varme og lett i ovn. Ja, vi hadde de nemlig til frokost i morges også, eller altså det støkket svart igjen, for vi klarte ikke å gjette alt som vi laget i går, for da lager vi to. Derfor lager vi bare en i dag. Jeg tror vi lager en i dag for at du skulle ete mett på eplekake og giflak. Jeg vil kjøpe at jeg kommer til å bli nok så mett av middagen, og så kommer det dessert til å lage. Ja, du er inne på noe der. I hvert fall, det vi skal gjøre nå er å ete i herren, og så skal vi se Iron Man. Er det det? Er det den heter? Den heter Iron Man. Ok, faktisk er det rett. Jernmannen da på norsk. Så det er det vi skal gjøre, og så skal vi kakke på den igjen i morgen. Med det, så sier jeg bare god natt. Takk for at du så på, og vi sees igjen.